Ja, velkommen til Villmark og konspirasjonspodden. Du tror det ikke før det smeller. Og da har vi lagt grunnlaget for det hva vi skal snakke om i dag. Der vet du, her vi på tur. Der en Terje. Nå vi bare på en sånn tur uten både hagle og rifle. Jeg i området hvor jeg har sesongkort for jakt. Men det jo veldig ordentlig å ta turer også uten våpen på ryggen, og som jeg har sagt flere ganger, gjøre seg kjent. Ja, hva var det emnet vi skulle snakke om i dag, Terje? Vi kommer jo til å snakke om det når vi har rigget oss en bålplass, da. Husker du det? Ja, det var vel litt å komme inn på det, hvorfor det så viktig for oss å treffe mens vi bor i et rikt land, var det ikke det? Jo, ja, det stemmer at vi, det jo mange, det blir jo ofte sagt da, at ja, men det de fattige landene som har mest problemer når det blir matvaremangel, varemangel og mye dyrt. Mens de rike landene kan liksom kjøpe seg ut. Det en tanke som har sagt det. Og at Norge som et så styrtrikt land da, burde jo klare oss godt. Stopper vi litt her, Terje. At vi burde klare oss godt. Og det det vi skal samtale litt. Det litt ordentlig og en veldig fin avrunding egentlig, det emnet. Altså avrunding i forhold til at vi har kjørt en del sånne preppe-emner nå da, på de første vloggene våre, enten man kaller det en podcast eller vlogg, så det ordentlig. Altså det nødvendig liksom? Vi bor i et rikt land, og i forhold til egenberedskap og i forhold til nasjonal beredskap. Så det blir emnet da. Nå kjenner den pusten her, så jeg får ta oss og pakke sammen videoen, så ser dere oss etter hvert ved en bålplass. Ja, da har vi kommet oss til rasteplass og bålplass. Ja, Terje fikk fyr på bål i dag. Og Ja, jeg mottatt med noe her, ja da, som jeg tenkte vi kunne prate om i dag. Vi har jo forberedt oss litt på forhånd og sagt at vi skal prate litt om det da. Men det hvorfor trenger vi å preppe et så rikt land? Og det ikke fattig land som det viktig for? Har ikke vi nok ressurser til å kjøpe oss ut? Sikkert ja. Mange som lurer på det. Ja. Nei, vi tenkte liksom det var et greit emne å liksom avslutte da. Vi har jo hatt på en måte forskjellige sider ved prepping egentlig, de første episodene nå. Det har vel vært 3 episoder. Så det jo et betimelig spørsmål, for veldig ofte i nyhetene så kommer det fram at det sies liksom at ja, ved varemangel, matmangel og sånn, så det de fattige landene som lider mest, for at da kan de rike landene liksom kjøpe opp. Og det jo på en måte innimellom sant. Samtidig så det en del elementer som tilsier at Norge aldri har vært i en dårligere situasjon. Jeg gikk inn bare for å få de riktige tallene, for dette ting jeg har lest om og kjenner til, men det liksom greit å komme med litt sånne eksakte tall. Og da jo Norges selvforsyningsgrad, det på knappe 40% når det gjelder selvforsyning i forhold til mat. Og det omtrent bunnplassering
i verden. Vi de laveste i industriland, og absolutt og kjemper om bunnplassen i Europa. Det betyr altså at 60% av den maten som vi spiser, den basert på fullstendig import av mat til folk og fôr. Men det som jo veldig verdt å merke seg da, det jo at også veldig mye av den 40% selvforsyningsdelen som vi har, det egentlig ikke 40%. Fordi at veldig mye av det så vi avhengig av ting fra utlandet. Vi baserer det på import for å opprettholde de 40% selvforsyning. Så det egentlig mye verre. 40% dårlig. Russland, bare for å ta det, dem på overkant av 95% på selvforsyning. Og det regnes at dem i praksis 100% selvforsynt i forhold til mat og sånn. Men det jo det største landet i verden og et av de rikeste. Men de har bevisst da hatt en politikk som har jobbet for selvforsyning. Så det å basere seg på at man skal få da fra norske staten, det kan være problematisk. Så i forhold til prepping, i forhold til sikkerhet og forsvar, generalinspektør for Hæren, Robert Mood, han gikk ut og sa noe ganske holdt jeg på å si, både kontroversielt og sjokkerende. Og det at han mente den norske Hæren ikke hadde kapasitet til å forsvare mer enn en bydel i Oslo. Den norske Hæren og Forsvaret kan forsvare en bydel i Oslo. Sånn. Hæren redusert med rundt 95% de siste 15 årene. Så vi har aldri hatt et så dårlig forsvar. Vi baserer oss på at vi skal få verdenssamfunnets medfølelse ved at det slaktes ned nordmenn ved en eventuell front, og at da USA skal komme og redde oss. Det det som forsvaret av Norge. Og den norske lave selvforsyningsgraden, den på nivå med industriland som har lav selvforsyning. Og det sånn som Japan og Sør-Korea, de har helt elendig selvforsyning. Og vi vel på veldig mange variabler så vi under dem. Så Norge det landet i verden, sies det, som mest avhengig av handel med landbruksvarer. Det jo i forhold til en villa politikk da. Ja, medisiner, det ikke så lenge siden, i 2022, så steg etterspørselen etter antibiotika for eksempel. Og det førte til at det var mangel i norske apotek. De hadde ikke en av de mest vanlige antibiotikaene, penicillin, amoxicillin og phenoxmetylpenicillin til barn. Det hadde de ikke da, og dem som produserte det, de hadde bare til egen versjon. Jeg husker, det har jeg nevnt før, at jeg skulle hente noe smertestillende, og det gikk faktisk 3 måneder før de hadde det på apoteket igjen, og det var ikke i en krigssituasjon. Og selvforsyningen i Norge, den veldig lav. Det har aldri vært lavere i Norge enn den i dag. Også hvis vi tar andre verdenskrig da, så hadde Norge veldig høy selvforsyning. Det var vanlig at vi hadde dyrka i hagen. Det var mer regelen enn unntaket. De fleste som hadde en hageflekk, de dyrka mat og satt poteter, grønnsaker, kålrot. Mens i dag så det ikke like vanlig. Og ja, det kan det være. En annen ting som verdt å merke seg jo at selv under andre verdenskrig, da, hvor Norge hadde veldig stor grad av selvforsyning, så var eneste grunn til at vi ikke fikk sultdød i Norge, det var potet og kålrot og egg fra høner egentlig. Fordi at det var den der søramerikanske rotfrukten da, potet, den inneholder jo veldig mye av de næringsstoffene vi trenger, sunne karbohydrater og forskjellig. Og egg inneholder alt vi trenger, utenom C-vitamin. Det at folk hadde poteter og dyrka poteter i hagen og kålrot, og veldig mange hadde høner, eller så hadde de kaniner til proteiner, det gjorde at vi stort sett ikke sulta. Men allerede i 1939
så ble det innført rasjonering, og det varte til ut på 50-tallet. Og alt av meieriprodukter var rasjonert. Det første som ble rasjonert var jo all importvare. Altså kornprodukter, kaffe, sånne ting. Det gikk jo kort tid i krigen, så fantes ikke det blant folk. Sukker. Så da skjønner vi hvorfor jeg terpa så på forrige episode om ting vi burde preppe om importvarer. Og det ble liksom økt på. Det begynte med at de satte rasjonering på det og rasjonering på det. Og så var det vel på 60-tallet at vi begynte med såkalte kornlagre. Og bygde opp det. Og vi hadde vel, jeg husker ikke helt nå, for det har jeg ikke notert meg, at vi hadde kornlagre som ga selvforsyning. Jeg tror det var til et halvt år eller noe sånt. Men det ble jo da etter hvert nedbygd. 2003 var vel det siste året hvor den siste kornlageret ble tømt. Og nå har de da plutselig på Stortinget da, fordi de har kanskje litt, virker jo som de har en våt drøm om krig med Russland, og da trenger de i hvert fall kornlager. Da vedtok de at de skulle bygge opp nye kornlagere, og da er håpet og målet, det er det høyeste målet, det er at de skal innen rundt 2030 kunne bygge opp kornlagere til at Norges befolkning skal ha korn i 3 måneder. Det er ganske lite det også. Nå har vi et beredskapslager i Norge som kan forsyne, og dette leste jeg, helt offisielle tall, kan forsyne 30 000 nordmenn i 3 uker, mener jeg det. Det var ikke rart. Nei, jeg tror de har utelatt da hva de har i bunkerne sine og sånn for eliten. Og det tenker jeg også når de får et kornlager, hvor de sier at de skal ha til 3 måneders forbruk for befolkningen. Men så har de sagt også at den skal eies av kommersielle interesser og firmaer. Og da kan vi tenke oss hvor dyrt det blir. Altså vi sitter her med en av verdens dyreste både strømpriser, bensinpriser, selv om vi har all egentlig strømproduksjon vi trenger selv, og all olje til drivstoff. Og det å tro at myndighetene plutselig skal snu og gi av veldedighet av eventuelle kornlagere når de har skodd seg på befolkningen og solgt ut strøm, og så vi har dyr strøm, dyr bensin. Vi kunne hatt 2 kroner literen med bensin. Vi kunne hatt verdens billigste strøm, for vi er mer enn selvforsynt. Kommer det heller godt dit? Ja. Ja. Det er en del sånne her ambulansehelikopter. Ja, nei, så det tror jeg er å tro på julenissen. Så det at Norge er et rikt land, ja, men jeg tror de først og fremst vil hjelpe seg selv, de i makt og eliten. I tillegg så har det vist seg at selv når vi hadde mye høyere selvforsyning, så var det altså kun at folk dyrket poteter og kålrot selv, som gjorde at de kunne forsyne seg selv. Og vi trenger jo bare å dra til oss, Terje, sånn vi bor. Ringer jo politi i forhold til sikkerhet og egenberedskap da. Jeg bor jo litt nærmere sivilisasjonen, men til meg så er jeg heldig, så kommer politi på en halvtime. Det er sjelden altså. Det er ikke det at jeg har prøvd det, men jo, jeg har prøvd det faktisk i forhold til noen andre som ringte meg om hjelp. Og det endte med var at jeg måtte ringe tilbake til politiet, for de sa de hadde ikke noen ressurser, selv om det var en som tidligere har drept folk, som begynte å veive med kniv og sånne sted. Og da sa jeg, ok, da får jeg ta jobben, sa jeg. Jeg har vært borte inn før, og jeg tror jeg skal kunne avvæpne, men det kan jo bli stygt hvis jeg skal beskytte meg selv, sa jeg. Så nå er jeg på vei dit. Så hadde de plutselig ressurser da. Men det gikk jo 45 minutter før det kom noe politi der da. Så det er mye som kan skje da. Ja, velkommen til Gjermunds historiehjørne igjen. Fra bruket her i Kvammelia. Da historiehjørnet kommer jeg til å putte inn i en podcast-vlogg-episode. Jeg og Terje da, min kompanjong i Jegerpinglene, hadde om dette med nødvendigheten av prepping, og om vi ikke kan på en måte stole på at her i Norge går det bra. Under andre verdenskrig, som vi da kommer til å samtale mye om da også, så var jo Norge mye mer selvforsynt
enn vi i dag. Og likevel så var det sånn at allerede i 1941 så ble det innført full rasjonering på egg, kjøtt, melkeprodukter i Norge. Og fra våren og sommeren 42 så ble det innført rasjonering på poteter og grønnsaker og de ting. Og egentlig innen høsten 1942 så var det rasjonering på absolutt alt i Norge. Og importvarer, det fantes jo ikke. Og det ble da et veldig marked for svartebørs. Det var jo bare noe de rikeste hadde råd til. Folk, dem bytta bort smykkene sine mot mat. Mye av maten, de kunne bytte bort smykker, dyre smykker, for å få dårlige poteter og mye mat som ikke var bra også. Men det var altså så mye reell sult at de primærbehovene og nøden i forhold til det gjorde at folk var villige til å offre veldig mye for å få mat på bordet. Og derfor så begynte jo mange å dyrke poteter i hagen sin, også i byer. Mens det på bygda var jo veldig vanlig på den tida. Nå det jo ikke så vanlig lenger på bygda, men heldigvis det flere og flere som får opp øya for viktigheten av å ha en viss selvforsyning. Og det viktigste, sånn jeg ser det da, frem til du eventuelt virkelig kommer i krise og nød med selvforsyning, jo at du vet hva du spiser. Og det få følelser som så gode som når vi kan gå ut i de grønnsakskassene og på jordet her, høste poteter, grønnsaker og lage vår egen hjemmelagde gryte. Ja, under andre verdenskrig så finnes det faktisk mange historier som handler om sult, nød, dyr, mat på svartebørsen og så videre. Kan ta med fra lokalområdet vårt. Det fortaltes at lensmannen hadde kommet ut i skauen, og så plutselig kom han over en familiefar da, som ikke hadde noe jaktrett eller noe sånt, som hadde skytt i en elg og stod og slakta den. Og det jo det som ille, det at myndighetene og sånn, og de som regjerer, enten det Hitlers Nazi-Tyskland eller myndigheter i Norge, de innfører gjerne regler for å hindre mennesker å fritt kunne høste av naturen. Men lensmannen han visste at han hadde 5 unger, og at de led nød og var fattige, så han lot han slakte i vei og høste seg en elg til mat. Så ære være han for å vise medmenneskelighet. Men det finnes flere sånne historier om sult og nød i andre verdenskrig. En av de mest kjente historiene dreier seg om hvordan folk prøvde å overleve med svært lite mat, og med svartebørsmat som ble solgt til astronomiske priser. Og i de siste årene av krigen, spesielt i 1944 og 1945, så var matmangelen i Oslo helt ekstrem. Da led mange av sult, og rasjoneringssystemet det dekket så vidt og knapt nok de grunnleggende behov. Så mange var vel helt avhengig av svartebørsen for å få tak i mat til seg og sin familie. Og samtidig så var det veldig farlig å delta i svartebørsaktiviteter, både fordi at myndighetene, og da var det jo nazistene, men også myndighetene i allierte land, hadde regler og prøvde å slå ned på det. Så det var ikke greit å på en måte klare seg. Og noen av dem som ofte fikk tak i mat, som særlig importmat da, men i små mengder, kaffe, sukker, smør og kjøtt fra Sverige, det var matrosene på båter. Og i 1944, da var det en gruppe matroser som forsøkte å smugle kaffe og sukker inn i Oslo, men den var blitt angitt av en norsk informant til tyskerne, og som da hadde fått nyss i smugleroperasjon.
Og den ble raida og arrestert, og lasten de hadde smuglet ble konfiskert. Og den tiltalte informanten, han ble aldri avslørt, hverken da eller etter krigen. Og en kjent historie fra den tida, det var at folk i Oslo måtte betale voldsomme priser for å få tak i mat, og ofte var det i dårlig stand. Og det var gamle poteter, tørka fisk og sånn som vi hadde kastet i søpla i dag. Det betalte de dyre dommer for å få spise. For de hadde jo ikke de samme mulighetene som vi på landet hadde. Og en av de mest gripende historiene om sult i den perioden, og matmangel, dreier seg om ifra den svartebørsen. Og sånn finnes det mye hvis du graver. Masse historier om nød, sult og svartebørshandel ifra andre verdenskrig. Så dette er virkelig noe å lære av. Den som ikke lærer av historien er dømt til å gjenta den, står det. Og det sies. Og det er noe av grunnen til at vi har en del sånne historiehjørner, som veldig ofte vil være fra andre verdenskrig, fordi jeg har hatt en veldig genuin interesse og studert det i mange, mange år. Så her ser dere da, her har vi dobbeltgarasje i enden av eiendommen. Det har vært en traktorgarasje. Der plasserer vi forskjellige flisekutter og traktorklepper og sementblander og forskjellige under vinteren, og så kan vi ta det fram på sommeren. Så ja, det var dagens historiehjørne her. Stay prepared. Not scared. La oss lære av historien og være litt mer forberedt når slikt skjer igjen. Da setter jeg over til podcasten til Jegerpinglene. Egenberedskap, det hjelper ikke om vi er rike. Og blir det mangel, så er det samme hvor mye penger du tilbyr folk. Den vil ha mat først. Da blir jo det til og med viktigere enn gull. Så hvis du sulter. Jeg vet ikke om du har hatt noen tanker om dette, Terje? Ja, for vi lager jo ikke disse programmene for å skremme folk. Det er jo Nei. for å opplyse. Ja, Og få fram litt sannhet oppi all løgnen og galskapen som er i dag, så folk kan begynne å tenke litt selv. Det er vel det som er... ja, det er det. Også det at vi har jo et... Det kan man jo være uten å være kristen, men vi har jo en kristen tro, jeg og Terje da, i Jegerpinglene, og det er jo at vi føler jo omsorg og ønsker å hjelpe folk. Vi ønsker ikke at folk skal lide. Det er jo derfor vi reagerer så når vi får klare bevis på at folk blir lurt, og det er mye ondskap, så kjenner man at det rører noe inni her. Vi liker det ikke. Og vi ønsker at folk skal kunne ha det godt. Og derfor så ser vi jo... Vi tjener ikke noe på å sitte her. Nei, det gjør vi ikke. Ikke foreløpig, så sant ingen noen forbarmer seg over det. Så er det ikke det. Og det sa jeg jo for en tid tilbake, at jeg begynte å preppe når jeg leste FN sin agenda 2020-2030. Da skjønte jeg at i 2020-2030, da vil det skje ting. Også i 2019, jeg vet ikke, det tror jeg ikke har sagt her, men i hvert fall om jeg har sagt det, så er det greit å minne på det. Da kommer en kamerat av meg, som også er prepper og veldig flink. Han har vært en sånn veileder for meg i forhold til å begynne å dyrke. Han er også utdannet lege, og har også 8 år med naturmedisinutdannelse. Men i tillegg så er han veldig samfunnsorientert. Og han sa til meg, Gjermund, sa han, dette var i august 2019, i 2020, da vil det skje noe. For jeg følger en som, jeg tror det var på 60- eller starten av 70-tallet, jeg tror det var 60-tallet, så fortalte han alle økonomiske kriser som skulle komme. Han tidfestet jappekrisen på 80-tallet, han tidfestet IT-krakket ut på 2000-tallet, hele tiden. For han sa det går i sykluser og i forhold til hva de har planlagt, i forhold til å tjene penger, at det skal risette. Og alle de tingene, så tidfestet han det på den måten at han sa våren da, høsten da. Så det var helt sjukt altså. Men han sa til meg, Gjermund, i 2020, da skal det
på en måte beredes i forhold til en reset av verdensøkonomien. Så da vil de finne på et eller annet sånn. Jeg vet ikke om det blir verdenskrig sånn, eller hva de finner på, men vær forberedt at i 2020, da skjer det noe som de har planlagt. Det er ikke noe tilfeldig, det er ikke noe plutselig bare ut av ingenting. De har planlagt, og det, når det da kom covid-greiene, så skjønte vi jo det. Og så sa han, for i 2030, og det kan vi jo sjekke da, nå sier jeg det nå, for det er interessant, for i 2030 da var det planlagt at det skulle komme en økonomisk krise og vanskeligheter i forhold til økonomi og krakk som er verre enn krakket på 30-tallet i 1930. Og det er litt sånn, mange av disse som planlegger ting for å liksom sko seg og berike seg av makter og myndigheter, de opererer i sykluser, og da er det jo 100 år siden, så det blir spennende å se. Men jeg vil absolutt, håper jo ikke at det blir et så ille krakk, men det vil jo absolutt si det at selv om Norge er et på papiret rikt land, så er det på papiret. For at de selger ut strømmen vår og står der uten egenberedskap og har da masse oljemilliarder på papiret. Så jeg vil si bygg opp din egen beredskap, så vi kan ha det litt trevelig, enten det blir verdenskrig eller at det bare blir som på 30-tallet et krakk da hvor vi virkelig får mangel for kraftig rasjonering begynte allerede i 39, og det varte faktisk godt ut på 50-tallet, det visste ikke jeg. Når jeg leste det, jeg trodde at det liksom etter andre verdenskrig, da begynte det å strømme inn appelsiner og sånn, det er derfor vi har appelsiner, og heter det på påsken, for det var storslaget når vi omsider fikk appelsiner. Men rasjonering av veldig mange varer varte altså i nærmere 15 år, på grunn av 5 års verdenskrig og 30-tallets krise da. Så jeg vil nok si det at ikke la deg lure til at Norge er en oljenasjon som er så rik at du ikke trenger noe egenberedskap. Ta ansvar for egen sikkerhet og sånt. Er det noe annet før vi tar oss en matpause, Terje? Nei, da tror jeg vi runder her. Ja, nei, men det er kjempefint. Da må vi takke for denne gangen. Neste podcast, det vil bli neste uke. Det blir jo sånn at vi prøver å legge ut som vi har gjort nå, hver uke. Og hvis det blir forandring på det, og plutselig blir vi hver 14. dag, så gir vi beskjed om det. Så stay prepared, not scared, har jeg på et klistremerke hjemme. Vær beredt, men ikke vær redd. For vi har ikke noen grunn til å være redd, vi, vet du. Det er som han Terje har sittert, og jeg har jo sittert, jeg og frykt ikke, se deg ikke engstelig om. For jeg er din Gud, jeg styrker deg, hjelper deg, og er din høyre hånd, og jeg er med deg. Så jeg vil jo absolutt, det at vi ikke har liksom banket inn det med evangeliet og troen nå, det er at vi ønsker at dette skal være en vlogg hvor alle kjenner at de får noe til hjelp. Men vi tror jo på det vi tror, og vil jo si at den viktigste preppinga, det er å ha sin sak i orden med Gud. Og om du ikke tror på det, så er vi like glad i deg for det, og respekterer deg for det, men vi har smakt og kjent at Herren er god, og at Gud er virkelig, og derfor så har vi ingen frykt i dette. Vi vet at det kommer noe bedre, men forut for morgengry, så kommer den mørkeste natt. Så det er tider nå hvor du etter hvert vil virkelig få nød og vanskeligheter om du ikke har en egen beredskap. Og da vil ikke Norges oljemilliarder hjelpe noen. Så takk for denne gangen. Nå skal vi kose oss med litt pølser og greier. Yes. Ha det godt da!